Velkommen til oss på SEM. Her driver vi med trening og rehabilitering av sportsvest. Og i dag så tenkte jeg å skulle vise noen av de teknikkene vi bruker for å spenne av, spesielt hester som har spenninger i nakke. Vi skal også snakke litt om hva som er viktig å se på før du begynner å trene en hest. Og akkurat den her, han har fått et spark i nakken som gjør at han har en ganske stor hevelse i muskulaturen rundt skjelettet her. Nå skal jeg vise litt teknikker i skritt på hvordan man kan løse opp i det da, før man begynner å trene videre. Så jobber vi veldig mye med hester som har skader i nakke og rygg, eller de har spenninger i overlinja, i hodet. Mange av de har også en del adferdsproblemer og har blitt vanskelig i håndteringa på bakgrunn av det. Så de teknikkene vi bruker i skritt på spenna nakke og overlinje, det bruker vi på stort sett alle hestene som er her. Det er veldig, veldig enkelt, og man gjør egentlig de samme prinsippene som når man skal ri, med at man bøyer de gjennom og får de til å strekke seg hele veien ned og frem, sånn at man får en fin fleksjon i hele overlinja, og at man får spent av underlinja, at underhalsen ikke går og spenner seg, men at den kan hvile, og at det bærende muskulatur får trent seg. Til vi finner ut hva som feiler den. Han har hatt mye ubestemmelige haltheter. Han har et ribbeinsbrudd på venstre side. Og har fått litt behandlinger i bakparten, men han er fortsatt halt.
og ønsker ikke å bevege seg da. Så vi skal prøve å kartlegge litt hva som årsaken og hva vi kan gjøre med den. Så det aller første vi gjør altså generelt kikke på den, få et første inntrykk av hvordan muskulaturen ser ut, om det noen områder han ikke ønsker å bli tatt på, hvordan overlinja ser ut spesielt. Den veldig stram, og man kan se at muskulaturen veldig klumpet og stiv i hele området her. Han har også hevelser i halsmuskulaturen, er ganske øm i hele festet her. Skuldrene, han har bevegelighet i ryggen, litt hoven i lendryggen. Og relativt spent i bakparten, der ingen fleksjon i refleksbuene. Og litt bedre. Han, det er viktig å sjekke begge sider, om det noen spenningspunkter, hvordan han står. Man kan se at han har litt problemer med å plassere bakbeina sine, og noen spenninger i hele området, spesielt her i enda saleeie. Vi ser også at det påvirker bakparten ganske mye, og det litt tydelig at det ikke var så behagelig. Han er også veldig stiv i nakken på den siden her. Som vi kjenner på stein, hele skuldermuskulaturen er veldig, veldig stiv. Mye spenninger oppover hodet også. Siden det er første økta han går her hos oss nå, så kommer jeg bare til å ha fokus på å spenne den av litt nå. Bare stretche den litt i trav, og så se hva som skjer på begge veier. Bevege den litt, og så lager man en ny plan på hva han skal gjøre videre. Kommentarer nå også på at jeg har så mange knuter på leitauet mitt, eller på lansjetauet, og hvorfor jeg ikke tar opp de, men de er laget der for å ha kontroll på hvor stor voltre har, og på hvordan balansen til hesten er på den like avstanden da, på begge sider. På den måten så vet du hva slags sirkel du har, hva slags balanse du har, og hva slags kontakt du har på begge sider. Så de er veldig smarte å ha, så de blir ikke borte med det første. Prøver jeg å få den til å runde seg, strekke seg ned, få i gang ut bevegelse i overlinja.